Du har lært å bremse, du har lært å ploge. Men det er en veldig sjelden gang at du trenger å kunne bremse på en helt annen måte. Og det er når vi må kjøre til grøfta. Grunnen for at vi må kjøre til grøfta, det er for eksempel en plutselig hindring i veibanen. Det er veiarbeid, de har tatt asfalten, det er fullt av grus. Det er en bil som står på tvers, plutselig rundt etter en sving. En flokk med kuer, en flokk med sauer, oppdager det så sent at du har null sjanse til å klare å bremse i tide med ploger. Og da må du kjøre til grøfta. Måten du gjør det på, hvis du zoomer ut nå, at du går ut i denne posisjonen her, før du forlater asfaltkanten. Så du lener deg bakover, og du strekker kneet fram. Det er to vanlige feil folk alltid gjør her. Vi skal gå gjennom de først. Det ene er dette. Ingen har rett kne når de prøver det første gang. Alle har bøyd kne. Og i tillegg til det, strekker i stedet for foten bakover, slik at du blir stående sånn her. Nå har jeg mesteparten av vekta, jeg, over den foten. Og det er nettopp det vi ikke vil ha. Så hvordan ser det ut for man gjør det feil? Lett å falle. Jeg var litt heldig nå. Det var ikke så høy fart. Men nå skal jeg ta enda mer fart, og så skal jeg gjøre det riktig. Og det er å strekke ut framkneet, være helt rett, og du skal lene deg langt bakover. Du skal nesten kunne stå så langt bak at du kan løfte opp den fremre foten uten problemer. Cirka 10% vekt her, 90% vekt på baksida. Det er tommelfingerregelen. Så, hvordan skal du bli god på dette her sånn? Gjør det cirka én gang hver gang du går på rulleski. Hvis du synes det er kjempegøy, så må du gjerne gjøre det mer.